All right. Har vi lyd? Hører dere meg? Ja? Ja. Høyre? Supert. Ok. Hei. Jeg heter som sagt Martine Tifte, og jeg har cosplayet I nesten 7 år her nå. Og jeg her for å fortelle dere litt om cosplay, eller rett og slett guide dere litt gjennom hvordan man lager et cosplay for begynnere. Cosplay noe som kanskje ikke alle her sånn kjempekjent med. Kanskje noen av dere har gjort det før. Kanskje noen har lyst til å prøve, og da dette det riktige panelet. Jeg begynner med hvordan man velger en karakter. Og det som viktig å huske at det virkelig ingen begrensninger. Det litt det cosplay handler om. Du kan cosplaye akkurat hva du vil. Jeg kan cosplaye... Har vi en PowerPoint som helst skal vises bak her? Jeg tror vi har litt tekniske problemer. Der, ja! Supert. Ingen begrensninger. Du kan cosplaye hva du vil. Jeg kan cosplaye denne lille skolejenta her, som jeg gjorde en av mine første cosplays. Eller jeg kan gjøre mitt neste store prosjekt, som en svær monsterkriger. Absolutt alt. Du kan finne på å komme over folk som sier at Nei, jeg for høy, jeg for lav, jeg har feil hudfarge, jeg har feil kroppsbygning. Ikke hør på sånt. Cosplay handler om å forandre hvordan du ser ut til å passe en karakter. Så det handler om hvordan du lager kostyme, og hvordan du går rundt I det. Så ikke hør på haters. Noen praktiske ting å tenke på når du velger det riktig nok. For eksempel vanskelighetsgrad. Du har lyst til å velge en karakter du kan få til I begynnelsen. Det finner du fort ut når du kommer I gang, hvordan du ligger an. Du har temperatur. Tenk litt på hvor du skal bruke et kostyme. Om du skal bruke det på sommeren, så det kanskje ikke det beste å lage en svær fursuit. Eller om du skal bruke det på vinteren, det kanskje greit å unngå bikini og miniskjørt cosplays. Litt avhengig av om du liker å være komfortabel. Du har også fremkommelighet. Tenk litt på hvilken event du skal bruke det på. Har du et svært kostyme, et kostyme som du ikke kan se så mye I, et kostyme med svære vinger, så det lurt å ha tenkt over det før du drar det med på for eksempel TG eller DSUKON eller noe, et sted som veldig crowded. Så kort sagt, Når du velger en karakter og cosplay, tenk litt på hvor du har tenkt å bruke det, og hva du har tenkt å gjøre med det, sånn at du ikke kommer over for store praktiske problemer. Så, når du har valgt en karakter, hvordan lager du den? Eller kjøper den? Stort sett kan du både kjøpe og lage cosplays. Det ikke noe som bedre enn det andre. Det like bra å gå rundt I et flott kjøpt cosplay som det å gå rundt I et flott selvlaget cosplay. Men det noen fordeler og ulemper ved begge. Å kjøpe ofte raskere. Det enklere. Du trenger ikke gå gjennom like mye arbeid. Og du trenger ingen syferdigheter. Ulempen at det ikke alltid du får helt det du bestiller, spesielt hvis du bestiller på nettet. Og du har mye mindre karakterutvalg. Så pass litt på hvis du skal kjøpe et kostyme. Gjør research, du får det du betaler for. Kjøper du kjempebillig, så kommer kvaliteten til å matche. Fordelen ved å lage selv ofte at det mye morsommere å bruke, synes jeg I hvert fall, å gå rundt på et kon med et eget laget kostyme som alle kommer og snakker med deg og lurer på hva det og hvordan du har laget det. Det veldig lett å komme I kontakt med folk på den måten. Det også åpenbart mye mer lærerikt. Når jeg begynte så kunne ikke jeg opp ned på en symaskin, og nå lager jeg dette her på 3 uker. Så du får masse erfaring I en masse forskjellige ting. Du får mye mer detaljer på selvlagede kostymer. Du har mye mer frihet til å få kostymer akkurat som du vil. Du kan bruke den riktige fargen, det riktige stoffet. Så du får det helt den måten du vil, og du har mye større karakterutvalg, ettersom det stort sett ikke så godt utvalg du får I de offisielle cosplaybutikkene, med mindre du velger å kjøpe en commission, som da åpenbart ganske mye dyrere. En illustrasjon på hva du kan komme over med kjøpt cosplay. Bare enkelt, feil farger, ofte feil stoff,
Så pass litt på, ikke bare gå inn, kjøpe et kostyme og tenke at dette her kommer til å bli awesome. Litt research det verdt. Når du først har funnet ut hvordan du skal gjøre dette, så det snakk om hvordan går du frem. Og det har mye med planing å gjøre. Så mye med cosplay planlegging. Se referansebilder du finner, spesielt hvis du skal cosplay game-karakterer, så får du ofte kjempe masse bra referansebilder. Lagre dem, se på dem, finne ut hvordan du skal bryte ned kostymer i forskjellige deler og få oversikt over hva du trenger å få inn. Så slipper du å sitte der og ha laget en del, og så har du ikke materialer du trenger til neste delen og sitte fast, og så tar alt mye lenger tid. Jeg kommer ikke til å gå inn i nøyaktig hvordan du syr eller lager spesifikke ting, men alle her vet at Google din venn. Det finnes tutorials overalt, du har DeviantArt, du har cosplay.com, du har norske forum som Japani, eller DSU.no nå, som har masse hjelpsomme folk, gjerne som har laget akkurat det kostymet du har tenkt å lage før, som kan hjelpe deg videre og gi deg tips. Du kan også finne på å kjøpe mønstre som finnes på de fleste stoffbutikker hvis du har et stoffbasert kostyme. Men jeg har dette punktet her fordi jeg sier det ikke alle cosplayere som bruker dette. Det veldig mange som blir skremt når de ser mønstre, og det ikke noe vits i. Du kan være en flott cosplayer uten å forstå bæret av hvordan mønstre fungerer. En del kostymer vil være basert på stoffer, og da har du litt forskjellige fremgangsmåter. En vanlig måte å starte på å bruke gamle klær som du har liggende på loftet. Jeg har tre bæreposer, gamle nedarvede klær, på loftet hjemme, driver foreldrene mine til vanvidd. Men det veldig praktisk, for da har du alltid noe å bygge på, og du trenger ikke konstruere helt fra begynnelsen av. Og bruktbutikker også veldig fint til dette her. Hvis du skal ha litt mer kompliserte eller unike kostymer, det ofte du må lage ting fra bånda. Hvis du skal ut og kjøpe stoff, vil jeg anbefale å ikke gå til nødvendigvis din lokale butikk i byen du bor i. Det ofte mye, mye dyrere. Hvis du sjekker internett, hvis du sjekker stoff og stil, har en del butikker rundt om i landet, og stort sett i de store byene kan du finne mye billigere og mye bedre utvalg. Så hvis du er villig til å reise litt, for å få tak i det du trenger, så kan du ofte spare. Det billigere for meg å dra fra Larvik til Drammen, kjøpe det jeg trenger og dra tilbake igjen, enn det å gå og handle det i stoffbutikken i Larvik. Når du drar og handler, husk referansebildene vi snakker om. Det ingenting som kjipere enn å gå og komme til stoffbutikken, stå der og være helt usikker på hva var det du egentlig trengte, for du glemte å ta med bilder. Det fungerer litt bedre nå, som alle har smartphone, så kan bare google det. Det var litt kjipere for et par år siden. Når du så ser etter dette stoffet, det åpenbart at du vil tenke på hva slags farge det har. Det det første. Andre ting å tenke på hva ville karakteren brukt? Hvis du får for eksempel veldig billige stoffer som fleece, bomullslerret, som kan være veldig greie, du kan få veldig billige og bra kostymer, men det ikke nødvendigvis alltid det karakteren din ville brukt, og da kan det se veldig... Da ser det plutselig veldig ut som et kostyme, heller enn kanskje hvis du vil ha det mer realistisk. Så gjerne kjøp litt mønster. Du trenger ikke ha det helt likt som referansebildene. Hvis du har lov til å brodere litt på det for å få det mer slik du føler karakteren ville vært. Det også noe... Jeg deler opp cosplays litt i realistiske versus animerte. Det vil si at når du begynner og skal kjøpe din stoff, bestemt for vil du gå for en veldig animert look, vil du gå for at det skal se akkurat som det ser ut i spillet, eller tv-serien, eller i animen, eller hva det da bruker du helt sterke farger, veldig skarpe kanter. Hvis du starter på rykk, så det som her veldig spiky. Mens hvis du vil gå for mer realistisk look, så kjører du litt mer nedtonet farger, litt mer naturlige hårfarger på perukker. Litt mindre sterke kontraster. Og jeg sier dette for det lurt å vite dette fra begynnelsen av, så får du et veldig helhetlig kostyme, i stedet for å ha en helt neongul parrykk og veldig nedtonet farger på kostymet, som krasjer litt.
Rustning kommer du også ofte til, spesielt i game cosplay. Det er 1000 forskjellige måter å lage rustning på. Jeg skal gå gjennom noen av de litt mer vanlige, som du ikke trenger sånn alt for mye spesielle redskaper til. Du har for eksempel isolasjonsplater. Jeg ikke helt sikker på hva disse faktisk heter. Det sånn du får kjøpt på byggebutikker. Veldig tettpakket isofor uten kulene. Som kjempeflotte. Du kan skjære i dem med kniv, du kan pusse dem, du kan lakere dem og forme masse forskjellige typer rustning. Det samme med expanding foam som funker litt på samme måte. Det kommer i boks og du sprayer det ut og så utvider seg og tørker. Og du kan da skjære det inn i hva du vil. Disse funker mer på litt mer store organiske armors hvis det veldig store deler. Nightmare har jeg planer om å bruke litt av dette på, fordi du får veldig store, bra former av det. Hvis du vil ha litt mer klassisk armor, eller sci-fi armor, så det mange som bruker ting som mosegummi, liggunderlag, EVA foam, som forskjellige typer skumgummiplater, som noen av dem kan varmeformes, de kan bøyes, du kan kutte dem ut i forskjellige deler. Dette brukes ofte til for eksempel Mass Effect armors, og kan få kjøpt avhengig av hva slags kvalitet vi har, veldig billig sitteunderlag, brukes masse som du kan få kjøpt til en svær rull til 30 kroner på Jysk. Hvis du vil ha litt mer detaljert og litt mer sturdy armor, så kan du kjøpe forskjellige typer termoplast. Wonderflex, Warbla, Cobracast, Google det, så finner du det. Jeg tror ikke det noen som forhandler det noe mye av det i Norge. Men det finnes i utlandet, og det veldig bra for mer detaljerte, små armor pieces-deler. Det formes med en varmepistol, som betyr at du kan varme det opp. Du kan bruke komfyrer og ovner, men det kan være lurt å gå til innskap av en varmepistol. Det ikke så dyrt. Du former det over noe, varmer det opp, former det over noe, og så beholder det formen sin. Noe som gjør det veldig praktisk, du kan få til veldig mye rart med det. Og en siste metode jeg vil nevne Pepakura, som det du ofte ser Halo-kostymer og slikt som lages i. Det rett og slett papercraft. Det veldig praktisk, for du finner masse mønster rundt omkring på nettet som laget for deg, så printer du det ut, klipper du ut, bretter det, og behandler det med resin og sparkel. Og får, hvis du har som Halo-kostymer eller andre typer armor som er veldig kantete på den måten, det veldig greit å lage vinkler slikt. Og stort sett på alle disse armorne-metodene så må det dekkes til. Det må behandles etterpå med gips, pappmasjé, luftørken i leire, sparkel, gesso, alt ettersom hva slags finish du vil ha. Props lages med mye av de samme materialene og alt mulig annet. Jeg kjenner cosplayer som lager propsene sine med alt fra kontorstoler til plastikflasker til pizzaesker. Så det litt vanskelig å gå inn på nøyaktig hvordan du lager forskjellige typer props, men noen ting å tenke på når du lager dem greit. For eksempel sikkerhetsregler på eventen du skal til. Fordi du har ikke lyst til å ha lagt ukesvis med arbeid inn i et svært fantastisk sverd, og så kommer du til døra, og så får du ikke lov til å ta det med inn. Vekt også noe å tenke på. Fordi dette fantastisk svære sverdet sikkert dritkult å se på. Det kanskje ikke like dritkult å bære rundt med seg etter 15 timer på en event, så du ikke tør sette det fra deg fordi folk tukler med det, og folk generelt har veldig lite respekt for hvor kjøre props er. Så man skal gjerne passe på det, og det kan være lurt å tenke på, hvis den har en veldig tung prop, så sørg for å ha et sted å sette den fra deg, eller noen til å passe på den. Annet, proporsjoner. Hvis man har sett litt, for eksempel Kingdom Hearts cosplay rundt med disse keybladesene, så har du noen som kjempesmå, og det ser litt rart ut, så har du noen som ekstremt store, og det ser litt rart ut. Tenk over, mål opp, og finn ut hvor stor trenger denne proppen være i forhold til meg når jeg lager den. Så ser den bra ut, og ikke som om du en mini-size person med en nøkkel som to meter lang. Du ser ofte
en del cosplay som kjempebra laget, det ser dritkult ut. Og så har du noen små detaljer som bare ødelegger helt. For eksempel mangel på parrykk eller ikke stylet hår, eller at du går rundt i hvite Converse til et ellers dritkult kostyme. Det helt greit, det ikke noe imot det, men hvis du først har lagt kjempemye arbeid ned i et kostyme, så kan det være verdt å investere i litt detaljer. Parrykker kjempebillige for tiden. Det kjempeenkelt å få tak i ganske gode kvalitetsparrykker. Ikke kjøp i Norge. Stort sett får du overpriser på morobutikker, ikke veldig god kvalitet, og det ikke verdt det. Du får det på eBay for mye billigere uansett. Stort sett kommer det nå med wig caps hver gang du kjøper en parrykk. Lær å bruke denne her. Den kjempegrei for å få håret ditt inn under parrykken og gjemt bort. Fordi det hjelper liksom ikke å ha en svær parrykk hvis du har masse brunt hår tytende ut under. Det kan du ikke gjøre her. Det er også praktiske hensyn. Noen karakterer i serier og spill har hår ned til hælene. Det kult når du får den. Det ikke like kult etter det kvarteret du har gått rundt med den, hvor den ser ut som en eneste stor floke. Så det kan være en idé å korte litt ned på lengden, og heller sørge for at den ser bra ut hele tiden du har den på deg, enn å ende opp med en knute på ryggen. Sko, det ingen som kommer til å pirke på om du ikke har de eksakt samme skoene som en karakter har. Men enkelt er det å bare få et par veldig basic svarte sko å gå med. Det passer til de aller fleste kostymer. Og det stikker seg ikke ut. Det er ikke noe som trekker oppmerksomhet til seg selv, selv om det ikke passer helt med det kostymet du skulle ha. Bootcovers er så enkelt å si. Det finnes masse tutorials på nettet om hvordan du lager enkle stoffbiter som dekker skoene og kan se relativt bra ut. Og så er det også mange sider som ser relativt bra spesiallagede cosplay-sko hvis du har en karakter som virkelig trenger spesifikke sko. Det litt snakk om sminke. Det ikke alle som helt enige, men jeg synes også gutter som cosplayer kan ha godt av litt sminke. Det handler om å se ut som karakteren din, og du har beklaget deg ingen her som har hud som en Final Fantasy-karakter, uansett hvor mye de prøver. Så litt sminke kan fungere kjempebra. Gjør gjerne sminketester hvis du skal ha litt heavy sminke, sånn at du vet hva du kommer til, vet hva du må eventuelt endre. Og hvis du skal bruke masse teatersminke, det mange forskjellige typer. Jeg foretrekker fettbasert, men det veldig opp til hver enkelt. Men uansett hva du bruker, husk å pudre det eller sile det på en eller annen måte. Bare fordi både andre cosplayere og kondoarrangører og alle rundt deg kommer til å være veldig glad hvis du ikke går og smørter ut sminken din på alt og alle andre. Det her noe som kjent som cosplay-trekanten. Det bra, billig og raskt. Du kan stort sett bare få to. Som betyr begynn tidlig og gjør research, så får du billig stoff. Det det jeg foretrekker. Ha det bra og billig. Men du kan velge litt. Du kan få det raskt og bra. Det litt opp til deg, men det greit å tenke på. Noen tips når du jobber. Do what I say, not what I do. Dette personlig erfaring. Hold orden, så blir alle rundt deg glade, og så slipper du headache når du leter etter den lille delen du jobbet på for 5 timer siden, som borte under alt annet stash. Gjør tyggen grundig, så slipper du å konstant reparere. Det en grunn til at de fleste cosplay conventions har en cosplay helpdesk eller en cosplay nødhjelp, hvor du kan reparere kostymene dine. Det fordi cosplayere kronisk kjent for å ha ting som faller fra hverandre etter litt bruk. Så det hjelper å gjøre ting ordentlig første gangen, så slipper du å sitte og gjøre det 5 ganger til. Invester i litt skikkelige redskaper. Det ikke sånn kjempedyrt. Jeg gjorde ikke dette på begynnelsen, og det kostet meg veldig mye blod, svett og tårer. Kanskje ikke så mye blod. Men det er ikke vanskelig å få tak i en skikkelig limpistol, en skikkelig stoffsaks, kanskje en dremmel hvis du skal jobbe mer med armor, og bare bruke litt penger, så får du mye igjen for deg. Jobb med en ting av gangen. Jeg kjenner ikke en eneste cosplayer som faktisk får til dette her. Men
Det hjelper veldig om du kan ha fokus på ett prosjekt. Jeg jobber med 6 forskjellige akkurat nå. Kaos, helt kaos. Og ikke utsett, fordi konst alltid bedre etter en god natts søvn. Jeg går på 2 akkurat nå. Jeg kjenner flere som går på mindre. Det er ikke det mest morsomme, men det vet dere alt om, som på TG. Så kommer vi til play-delen, som noe noen kanskje glemmer om cosplay, at det handler også om å spille karakteren. Det fremdeles valgfritt. Hvis du ikke komfortabel med det, så trenger du ikke, men det gjør ting veldig mye morsommere. Det lettere å komme i kontakt med folk, og du har mye mer gøy når du ute og faktisk oppfører deg litt som karakteren. Ikke dra det for langt. Hvis du har en skikkelig bitchy karakter, så trenger du ikke gå rundt og være skikkelig bitchy til alle hele tiden. Men du vet, gjør det klart at du spiller når du spiller. La deg karakterens oppførsel og personlighet, om de har spesielle ord og uttrykk, kommer alle folkene rundt deg som kjenner karakteren til å være kjempeglade når du slenger dem ut og de tar referansene. Hvis de har spesielle poses, hvis de har spesielle ansiktsuttrykk, øv det inn, så blir både du og alle andre kommer til å nyte det. Og det bringer oss til fotografi, som også en ganske stor del av cosplay for ganske mange. Con-bilder, bilder på events, kan være vel og bra, men de blir sjelden perfekte. Det sjelden de beste bildene, for det stort sett alltid litt dårlig lys, masse folk i bakgrunnen, fotografen kanskje litt distrahert. Så finn en fotograf, finn noen som har en kamera, finn en setting som passer karakteren, en bakgrunn som fungerer, så får du et mer helhetlig bilde. Øv poseringer før shooten, helt seriøst, sånn stå på badet i speilet og pose, helt til familien din spør deg hva i verden du driver med. Det hjelper veldig å se det, for du kan fort strike en pose som du selv synes kjempekul, og så ser du det på bildet, og så ser det bare litt latterlig ut. Det spesielt hvis du skal bruke props, som veldig fort blir veldig klumsete på bilder. Hvis du skal ta actionbilder, ikke bare poser. Hvis jeg skal ta et bilde hvor jeg skal slå noen, og står sånn og venter på fotografen, så kommer det til å synes at jeg bare sto der og ventet. Det kommer ikke til å bli dynamisk, så om du har mulighet, beveg deg. Ta bare masse bilder og sørg for å bevege deg og være dynamisk, så får du mye bedre bilder. Ta mange bilder, som nevnt. Jo flere bilder du har, jo større sjanse det for at du får noe som bra. Hvis jeg har en shoot med over ca. 100 bilder, så det kanskje 3 av dem som jeg blir så fornøyd med at jeg legger dem ut på nettet. Så jo flere du har, jo mer sjanse det for at du får noe skikkelig, skikkelig bra. Eksperimenter gjerne med vinkler også, fordi bilder rett forfra hvor du bare står der kjempekjedelig, mens hvis du har bilder nedenfra, oppenfra, litt underlige vinkler med underlige posisjoner, så får du veldig mye mer interessante bilder som folk har lyst til å se på. Og det blir veldig stilig, og det viser frem kostymer på en helt annen måte enn om du bare står der. Og ikke overbruk Photoshop, vær så snill. Det noen... En ting bakgrunner, spesialeffekter, hvis du vil lage litt lys og sånt nå, og redigere litt på farger og lysnivå og kontraster, det helt greit, men cosplay handler om kostyme, det handler om deg og hva du går i. Det handler ikke om å ha brukt 2 timer på å gjøre huden din feilfri i Photoshop. Det handler ikke om at du nødvendigvis nødt til å modifisere på kroppen din digitalt for at du skal ha et bra bilde. Respekter ditt eget arbeid, respekter ditt eget cosplay og vis at det bra. Du trenger ikke redigere masse. Når du kommer på events, så kan du komme i og finne et par problemer av og til. Det mange cosplay som opplever litt forskjellig stress. En ting innpåslitende fotografer. Det skjer mer på tradisjonelle cosplay-cons, hvor du har folk som flyr rundt og tar bilder hele tiden. Spesielt hvis du har et veldig kjent kostyme eller et veldig komplisert kostyme, så blir du konstant bedt om bilder. Og
Det er viktig å huske at det ikke feil å si nei. Hvis du sliten, hvis kostymet ditt ikke bra akkurat nå, hvis du vil lappe det opp litt, eller hvis du bare ikke føler for at noen skal stikke et kamera i fjeset ditt akkurat nå, så det helt greit å si nei. Fotografen har ingen rett til å ta bilder av deg, men det går an å være hyggelig. Så har du folksomme områder og veldig kjøre kostymer. Fordi folk som ikke cosplayer, generelt sett ikke har så mye forståelse for hvor kjørt et kostyme fordi props, armor, det laget for å se solid ut. Det veldig sjeldent så solid som det virker. Det kan hjelpe oss såklart åpenbart unngå de mest folksomme områdene. Om du har venner med deg, så hvis det virkelig viktig, så kan du faktisk få dem til å gå foran deg og bane litt vei. Det jeg gjort før. Og ellers bare pass på at folk rundt deg vet at du der. Ikke gå og snik deg bort til noen på en stand bak og stå og se på dem. Ting helt inntil folk, hvor de kan finne på å snurre rundt og gå inn i deg. Så det ikke så vanskelig. Dehydrering viktig. Folk glemmer å drikke. Noen kostymer det vanskelig å ta i seg væske i hvis du har en maske eller annet. Men det kjempeviktig å få seg nok vann på konst. Jeg sier det for det kan ikke bli sagt ofte nok. Jeg har hatt flere cosplayere på events som har besvimt på scenen fordi de ikke har fått i seg nok vann. Spesielt også hvis du har sminke. Hvis du bruker kroppssminke det spesielt viktig fordi du virker nedkjølt og du virker greit, men dette gjør noe med huden. Det hindrer for måten du svetter på, som gjør at du mister veldig mye fuktighet. Og det spesielt viktig å drikke mye. Til slutt har du folk som stirrer utenfor eventen, som kan virke kjempeskummelt for noen. Noen synes bare det moro. Men det kan være litt creepy. I de siste årene så har flere og flere fått opp øynene for hva cosplay for noe. Stort sett blir du bare møtt med god respons, spørsmål om liksom, hva dette for noe, dette kjempespennende. Bare tenk på at de som stirrer sannsynligvis ikke stirrer fordi de synes du teit eller rar, de stirrer fordi de synes dette spennende og interessant. Så ikke tro det verste om folk. Og hvis du synes det veldig skummelt, så ta med en venn når du går ut. Så det plutselig en situasjon som kan være ganske ekkel alene, kan plutselig bli kjempemorsom hvis du har en venn med deg. Jeg tok bare med dette fordi jeg synes det veldig fint bild. Til sist, hvis du har planer om å delta på cosplay-konkurranser. Jeg snakker med mange folk når det kommer til dette her som har litt lyst, men de litt redde for å gå på scenen. De har litt sceneskrek, og det kan virke veldig skummelt å gå på en scene i et cosplay. Og der har alle cosplayere vært på et tidspunkt. Det viktig å huske, det veldig klisjé, men det handler ikke om å vinne. Det handler om å vise fram kostymer ditt. Det derfor folk kommer og ser på cosplay-konkurranser. Det ikke fordi de vil sjekke hvem den beste cosplayeren her. Det fordi de har lyst til å se alle de kule kostymene. Det hjelper veldig på sceneskrek om du sørger for å vite hva som kommer. Gå inn på nettsidene før eventen. Snakk med arrangørene. Vit hva det du forventer. Skal du ha med musikk? Hvor lenge skal du være på scenen? Skal du snakke? Blir du spurt noen spørsmål? Alt mye lettere hvis du klar over alt dette her på forhånd. Så kan du ha en plan. Når det kommer til poses, å gjøre på scenen, igjen, øv. Vit nøyaktig hva du skal gjøre på scenen, så slipper du å stå der og være kjempeusikker. Spesielt hvis du skal på større kvalifiseringer og konkurranser, hvor du har plutselig et par minutter på scenen, du kanskje vil si noe, du kanskje har et lydspor. Jo mer forberedt du jo enklere det å gjøre en god performance. Og i tillegg et veldig godt tips å holde posene sine lenger når du på scenen. For du ser ofte veldig mange cosplayere som går opp på første gang, og tida går veldig, veldig sakte. Så de poserer sånn. Og du har stort sett så mange folk i publikum som har lyst til å ta bilder av deg, som har lyst til å virkelig se kostymet ditt. Og da det får det ikke helt til hvis du i konstant bevegelse. Så pass på å strike en pose og hold den. Nok tid til at folk får virkelig sett på deg.
Fordi folk der for å se på deg som cosplayer. Du må tenke på det på den måten at folk digger det du gjør på scenen, de der for å se på deg, de ikke der for å dømme deg, og alle vil bare at alle skal ha det moro. Og sist men ikke minst, så handler cosplay om å ha det moro. Når alt kommer til alt, så vi alle ikke noe annet enn en gjeng med geeks I kostymer. Det akkurat så latterlig som det høres ut som, det akkurat så moro som det høres ut som. Det trengs ikke ta for alvorlig. Det ingen som dømmer deg, det ingen som skal dømme deg, uansett hva slags type kostymer du har, uansett om du nybegynner eller du holder på I mange, mange år. Så bare ikke vær redd. Hvis du har lyst til å prøve cosplay, prøv. Det ingen god grunn til å ikke prøve. Der miljøet kjempebra, alle stort sett kjempehyggelige, og hvis du usikker, så bare finn noen å snakke med da. Og det var alt jeg hadde nå. Har vi spørsmål, tror jeg? Det noen som har noen spørsmål? Ja. Har vi en mikrofon I publikum? Ja, jeg kan komme ned. Ja. Jeg lurte bare på hvordan du har tenkt å få til midtkroppen til Nightmare. Midtkroppen til Nightmare, hvordan jeg har tenkt å få den til. Jeg hadde det var litt vanskelig å velge Nightmare for meg, for jeg har lyst til å gjøre den lenge, men jeg synes den var veldig vanskelig. Men jeg fant ut at det kanskje en fordel at jeg jente og ikke sånn kjempestor. For jeg kan bygge ut armoren veldig og gjøre den veldig stor, og da vil jeg få en slags hulerom på magen hvor det virker mye mindre. Så hvis jeg da dekker det I svart og jobber litt med LED-lys, så det blir så klart ikke gjennomsiktig, men jeg har sett folk gjøre det bra, og jeg tror jeg skal få det. Noe annet? Der. Hallo. Hei, hei. Hvordan det å cosplay en karakter fra en film eller spill som du ikke har sett eller spilt selv? Det folk som driver og krangler på det, men jeg synes virkelig ikke at det et problem. Du har alle mulige slags grunner til å cosplaye. Så klart det veldig moro å være en karakter du kjenner, som du digger personligheten til. Men noen ganger så vil du være med I en gruppe, og vennene dine ber deg cosplay med deg. Noen ganger faller du bare veldig for designet til en karakter. Og cosplay har en del med spill å gjøre, så jeg synes det viktig å alltid gjøre research på karakteren. At du vet hvem du faktisk går rundt kledd ut som. Men jeg synes ikke det absolutt nødvendig å skulle ha spillet masse, eller ha sett hele serien, eller være den største fanen av den karakteren ever. Som sagt, det ikke for seriøst, du gjør det du vil. Flere spørsmål? Ja. Du snakker hele tiden om eventer. Kan du fortelle hvor disse for folk som ikke vet det? Om hva? Eventer, cosplay... Events, ja. Vi har jo masse cons I Norge. Du har som TG og Spillexpo, så har du events du kan cosplay på. Så har du også anime-cons som Desu-con, Banzai-con, Toru-con, Metro-con. En masse cons rundt om I Norge som veldig dedikert til cosplayere. Den neste nå Banzai-con I Larvik neste helg, så har du Desu-con Fantasy helgen etter det I Oslo. Og det en Facebook-gruppe som heter Cosplayer I Norge, du kan gå inn på. Der vil du kunne spørre og finne info om alle events som skjer I Norge hvis du interessert. Ja. Noen andre som lurer på noe? Vanlig tid på å bruke på å lage et cosplay-kostyme? Det kjempeforskjellig avhengig av hvem du jeg vet om folk som lager kjempekompliserte kostymer på en uke. Jeg bruker vanligvis på et veldig komplisert kostyme bruker jeg alt fra 1 til 3 måneder.
Og så det noen som jobber med samme kostyme i et år eller mer. Så det avhenger litt av hvor intenst du jobber og litt av hvor raskt du jobber. Ja. Jeg lurte på integrering av elektroniske deler I drakten, for selv har jeg tenkt litt på Subject Delta fra Bioshock 2, og da tenker jeg blant annet på noe til å få drinn til å gå rundt, og så kanskje et eller annet opptakstinger som spiller en lyd inne I drakta, fordi han lager sånn... Lyden hans minner om lyder som ja, hvitvaler og sånn forskjellige lager. Jeg har ikke personlig noe erfaring med elektroniske deler. Jeg skal begynne å jobbe på det nå snart, men det for det første det veldig mange I Norge som har veldig mye erfaring med dette, som veldig villige til å dele kunnskapen sin. Eller så har det veldig enkelt hvis du bruker Google å finne tutorials og finne måter å integrere forskjellige elektroniske utstyr på, så internettet vil hjelpe deg. Jeg spør litt mer, jeg. Har du noen tips til de som vil crossplaye, og litt om hva crossplay Yes. Crossplay når du cosplayer en karakter av det motsatte kjønn. Det veldig vanlig og helt godtatt og normalt. For jenter, jeg har mest erfaring med å cosplaye gutt som jente, åpenbart som crossplayer. For det første, få deg en skikkelig binder. Jeg vet folk som fjerner puffene sine ved å bruke bandasjer eller gaffateip. Dette ikke lurt I det hele tatt. Det helseskadelig og har endt opp med både blåmerker og brukne ribbein, og generelt sett kan også påvirke helsa di sånn, I et lengre perspektiv. En binder kan du få for siden som T-Kingdom på nettet. De ikke dyre I det hele tatt, og veldig mye mer behagelige og praktiske. Ellers det bruk riktig sminke, lær deg hvordan du bruker sminke til å forandre ansiktet ditt til det motsatte kjønn. Dette gjelder for begge kjønn. Og tenk også mye på bevegelser. Crossplay har like mye med hvordan du beveger deg, hvordan du sitter, hvordan du står, hvordan du går, som med kostyme. Hvis jeg cosplayer en gutt og går sånn her, så hjelper det ikke. Mens hvis du passer på å liksom tenke litt mer mandig og gjerne overdrive bevegelsene dine til det andre kjønn, så det mye mer troverdig. Ja. Noen flere som lurer på noe? Ja. Har du opplevd noen skader når du har laget cosplay-kostymer eller brukt sminke? Jeg har hørt om folk som har fått allergiske reaksjoner, og en venninne som klarte å skade hendene sine ganske godt når hun prøvde å lage et antrekk. Så hvordan det med sikkerhet? Hvilke ting bør du tenke på? For det første, alt du gjør tester med alt du skal bruke. Spesielt ting du skal bruke på huden din, om du skal bruke latex, forskjellige typer sminke. Ta en liten test først og sjekk om du har allergiske reaksjoner, så slipper du å komme på konene og sminke hele ansiktet fullt, og så få skikkelig utslett og ha hele eventen din ødelagt. Det samme gjelder med kontaktlinser. Igjen, gjør som jeg sier, ikke som jeg gjorde. Jeg kjøpte mine I Kina for 80 kroner. Første gang hadde jeg ikke noe linsetest. Det gikk bra, men det var en kjempedum idé. Gå til en optiker, sjekk hvordan du bruker det, sørg for at du kan bruke det du bruker på kroppen din. Det samme gjelder for øvrig på props, eller hva som helst, som du skal male eller behandle med noe. Kjør tester på en liten bit, så slipper du at ting blir ødelagt. Jeg brukte en hel dag på en gitarprop til et Guitar Hero cosplay I styrofoam. Skulle spraye den, og så en hel dags arbeid smelte, bokstavlig talt smelte foran øynene mine.
Så etter det har jeg alltid passet på å kjøre tester med hvert eneste kjemikalie jeg bruker. Yes? Ring rate. Rett bak deg. Hva er det største konvensjonen du har vært med på? Kan du gjenta det? Hva er den største konvensjonen du har vært med på? Den største konvensjonen jeg har vært med på? Det må være London Expo i oktober. Det er fantastisk stort. Det er fullt av folk, fullt av celebre gjester. De har Eurocosplay, europeiske cosplay-konkurransen som holdes der, og det er definitivt hvert turen hvis du er interessert i den typen events. Ellers så har du mer con-lignende, så har du Nærkon i Sverige, som også er veldig anbefalt. Det er et veldig bra sommerkon med en masse folk, de har bra utområder, de har grill, og det, hvis du tenker å dra på et stort arrangement utenland, så er det veldig anbefalt. Noen andre som lurer på noe? Hvis du først skal på et con i utlandet eller langt unna, hvordan frakter du kostymene? Bokser. Masse små bokser. Det avhenger jo litt av hva slags kostyme du har. Har du bare sydde deler og stoffdeler, så er det veldig greit å pakke det ned i en vanlig koffert. Men enten du går og kjøper bokser, eller om du bruker... Jeg bruker veldig mye skoesker og alt trykk jeg kan finne. Og pakke ned ting slik at det ligger trygt. Ha en skikkelig hardcover koffert hvis du virkelig skal reise langt. For det er veldig kjedelig å få kostymet sitt ødelagt i transport. Det var på NCC, det nordiske cosplay-mesterskapet i fjor, hvor en venninne av meg hadde tatt med et flott kostyme. Det endte opp med å være vinnerkostyme på hele konkurransen. Og måtte sitte febrilsk dagen før og redo masse greier, fordi det hadde blitt ødelagt på flyet. Så... Ja, i tillegg hvis du skal ha armor og ting som er kurva som du ikke vil skal bøye seg, så stapp det med sokker eller andre klær eller hva enn du har med, så får du plass til det. Spørsmål? Du får en mikrofon. Heisan, hva er det dere lager disse utstyrene deres av? Ved hvilket del? Hvor får dere disse delene fra? Hvor vi får, tenker du, rustning da? Og slik. Ja. Ja, det varierer litt hva du vil ha tak i. Foam og slikt får du overalt. Du får det på jula, biltema, jysk, slike ting. Hvis du skal ha Wonderflex og litt mer sterke termoplast, så må du på spesialbutikker som selger disse til cosplay. Det er noen tyske og britiske butikker som selger det ganske billig. Og hvis du skal ha ting som expanding foam, isolasjonsplater, så går du på byggbutikker. Så det skal være mulig å få tak i det meste i Norge. Ja, jeg vet ikke hvordan vi ligger an med tida. Ja. Er det noen flere som lurer på noe? Ikke vær genert. Da tror jeg vi... Ja. Den er grei. Tusen takk for tiden deres. Håper dere lærte noe.